Andrew Thomas sin historiefilosofi-forelesning på VG2. Nå har jeg lyst til å bare kjøre ganske raskt gjennom de tre kildene som vi har til Sokrates sitt liv. Du får veldig mange kilder på nettet, for eksempel, og i bøker og lærebøker og andre mennesker, ikke minst. Men alle de har tydeligvis lest stort sett bare tre kilder. Og det finnes også noen fragmenter i antikken, men det er tre hovedkilder som vi har til Sokrates sitt liv. Nemlig Platon, Xenofon og Aristofanes. For å kunne forstå nøyaktig hva som Sokrates gjorde, og hvordan vi vet om Sokrates, må vi kjenne i hvert fall litt grann til disse tre kildene. Og dette er en god måte til å ta stilling til de to læreplanmålene, som sier at eleven skal kunne anvende relevante kildekritiske spørsmål til beretninger og vise hvordan beretninger kan brukes som kilder til antikken, og at eleven skal kunne diskutere forskjellen mellom historieframstilling gjennom myter og gjennom skjønnlitteratur og saksprosa. Og dermed skal vi gå i gang med dette og ha et spesielt øye både på troverdigheten til kildene, men også til sjangeren. Platon er den aller, aller viktigste, og i hvert fall i læreboka så får vi hovedsakelig Platons Sokrates. Faktisk så er dette tilfellet for stort sett alle lærebokforestillinger, og de aller fleste forestillinger i modernitet, nettopp fordi Platon var uten tvil Sokrates mest berømte og beste elev. Det er hos Platon at vi får dialogen som et nytt sjanger. Vi må huske bakgrunnen til litteratur i denne perioden, at vi har hatt episke dikt med Homer, men i 500-tallet og 400-tallet så utviklet det seg en stor teaterkunst, hvis høydepunktet kanskje var Sofokles sine skuespill, sine tragedier. Men Platon innleder en ny sjanger, dialogen, og hvis du leser Platons dialoger, så fremstilles de nesten som et skuespill. Det vil si du har, han skriver opp hvem som sier hva. I noen av dialogene, sånn som Protagoras, så får vi bare Sokrates som gjengir en dialog, og i noen Platons dialoger så får vi hovedsakelig en fortelling sånn som i staten. Og i noen dialoger så er det en blanding. Det begynner som en dialog, en klassisk dialog, men den ene personen av dialogen gjengir en tidligere dialog. Og det er for eksempel i Drikkegilde i Aten. Det er hovedsakelig hos Platon at vi får myten om Sokrates, som jeg fortalte om i forrige forelesning. Men det er også hos Platon, Platons Sokrates, at vi får de aller viktigste lærdommer fra Sokrates. Fordi Platon bruker Sokrates for å fortelle folk om filosofi. Han er interessert i filosofi, han er ikke så interessert i historie. Han vil ikke sett på det slik, men vi finner nesten ingen andre måter til å lære oss om Platons filosofi enn å lese Sokrates-dialogene. Han skriver et par brev, han skriver noen brev, vi har noen brev fra Platon, men ellers er det stort sett bare dialoger. Og Sokrates er hovedskikkelsen i de aller fleste av disse dialogene. Men ikke alle, langt ifra alle. En annen ting å legge merke til er at Platon tydeligvis ta litt avstand fra en god del av dette som blir sagt i dialogene. I Drikkegilde i Aten, for eksempel, som jeg nevnte, så har vi en venn som forteller om en dialog med noen som forteller om en fest som Sokrates var på, der Sokrates selv forteller om en dialog han har hatt med en dame som heter Diotima. Tror Platon på det som Sokrates sier? Han tar veldig mye avstand fra det. Og hva var egentlig poenget med alle disse dialogene? Det er et eget spørsmål. Hva er det Platon prøver å si? Kanskje noe om at vi må stille spørsmål til verden, vi må stille spørsmål til hverandre for å lære oss om verden. Eller at kunnskap er et fellesskapsprosjekt.
Eller det viktigere å stille spørsmål enn å gi taler. Og det den siste, kanskje, det viktigere å stille spørsmål enn å gi taler, som jeg tror sentralt for både Platon og Sokrates, fordi nettopp fordi de kritiserer de store talerne, de store politikerne. Ok, hvordan kan vi bedømme Platon som kilde til Sokrates? Vel, han kan kanskje ikke stoles på for detaljer, men hvis vi skal få et inntrykk av Sokrates sin filosofi, så er det nettopp Platon som er viktig, fordi Platon forstår det. Dette er vanskelige ideer, vanskelige tema, og Platon evner i hvert fall å forstå det som Sokrates sa. Vi må huske at Sokrates var utrolig mye misforstått, og da er det et poeng å ha både noen som var en tilhenger, men også noen som kanskje var hans likemann filosofisk sett, til å forklare det for oss. Men et lite skeptisk poeng. Platon selv drev en skole, og som jeg har nevnt tidligere, så kan vi godt si at det var kanskje en motivasjon for å overtale folk om at de må lære. Altså, dette med at Sokrates alltid stiller skeptiske spørsmål, får folk til å se dumme ut, overtaler folk at de trenger å lære noe. Veldig ofte på slutten av en dialog, så går alle de som har vært med bort, og de sier, jeg skulle ønske jeg hadde en skole å gå på. Platons skole var kanskje den skolen. Og dermed er det absolutt et program med Platons dialoger. Ok, den neste personen er Xenofon. Xenofon var overhovedet ikke en stor filosof slik som Platon. Xenofon fremstiller Sokrates som en type konservativ antidemokrat. Sokrates er imot demokrati både hos Platon og hos Xenofon. Han er utrolig glad i Sparta. Men hos Xenofon så får vi et enda tydeligere bilde av Sokrates nesten som en munk, en som nesten ikke drikker, for eksempel. Hos Platon så får vi en Sokrates som noen ganger ikke drikker, og noen ganger drikker mye, mye mer enn alle de andre til sammen, og allikevel ikke blir full og holder kontroll hele tiden. Med andre ord, begge er enige om at han var en usedvanlig godt kontrollert fyr. Hos Xenofon så får vi ikke dialoger, vi får rapporter om samtaler, men det hele leses som en tale. Vi hører om samtaler, vi hører noen ganger hva andre folk sa, men det er Xenofon som forteller oss dette, ikke karakterene i dialogene. Det er Xenofon selv som sier, jeg minnes at Sokrates sa dette her. Så det er bøker, det er ikke dialoger eller skuespill på noen måte. Xenofon er smertefullt klar over at han forsvarer Sokrates. Han vet om hvorfor Sokrates ble drept, henrettet, og han prøver å forsvare ham. Og derfor får vi hele tiden masse informasjon om hvor from Sokrates var, hvor konservativ han var, at han ikke innførte nye guder. Ok, den tredje, er kanskje mest interessant. Aristofanes skrev et skuespill, og dette er en komedie, Sofokles er den store tragedieforfatteren, men Aristofanes skriver komedier, og i en av komediene sine så skriver han om Sokrates. Komedien heter Skyene. Den er tidlig, det vil si at han skrev det mens Sokrates fortsatt levde. Den tapte den store teaterkonkurransen i 425, det vil si 26 år før Sokrates sin død. Og der fremstiller han Sokrates som nettopp som en som forderver ungdommen, eller frister ungdommen bort til å lære filosofi hos Sokrates, og til å innføre nye guder. Og Skyene er nettopp disse nye guder. Han forvirrer alle ved å komme fram med veldig typisk filosofiske samtaler som overtaler folk om at en stol egentlig er en lue, eller helt latterlige ting som ingen ville komme på å prøve å overbevise andre om. Jeg tror ikke Platon helt tilga Aristofanes. Det er et problem at Aristofanes gjør dette, ikke minst fordi det er smertefullt tett opp til anklagene, som var grunnen til at Sokrates døde. Jeg får en smule anger, eller en viss hat hos Platons dialoger mot Aristofanes. Men samtidig så fremstår Aristofanes i en av dialogene til Platon, den som heter Drikkegilde i Aten,
Og der Aristofanes mye bedre enn alle de andre. Hans tale er den som alle husker om kjærlighet. Jeg kan forklare det han sier i timen en dag. Og det er også slik at Sokrates selv tar avstand fra Aristofanes sin fremstilling av seg selv i forsvarstalen. Både Platon og Xenofon skrev ned Sokrates sin forsvarstale, og de ligner ikke på hverandre, forvirrende nok. Men i Platons forsvarstale så påstår Sokrates at dette er bare en typisk anti-intellektuell skuespill. Alle fremstår som forvirrende av mennesker som ikke forstår dem. Og det er helt klart at i dette skuespillet så er Sokrates den vanlige latterlige professoren. Men med andre ord, det er utrolig bra skilde her. Det er nøyaktig samtidig som Sokrates. Det er ikke en smule av forsvar her. Det er smertefullt ærlig, men samtidig Aristofanes er overhodet ikke interessert i historie. Dette her er underholdning. Så hva vet vi egentlig om Sokrates? Vi vet at han døde, vi vet at han ble henrettet, og vi har gode grunner til å tro at han ble henrettet fordi han fordervet ungdommen og innførte nye guder, nettopp fordi det er den typen kunnskap som er offentlig og alle vet om det. Platons kilder forteller oss veldig mye om Platons filosofi, og det er umulig å skille mellom det som er Platons tanker og Sokrates sine tanker. Han har sitt eget program. Xenofon var lojal og en tilhenger, men kanskje for lojal, og han forsvarer Sokrates veldig, og noen ganger så tenker jeg at han ikke klarer helt å være ærlig med seg selv. Sokrates var nok ganske annerledes, og det var noen ting som Xenofon kanskje bare aldri aksepterte ved Sokrates. Og Aristofanes sitt skuespill Skyene, en veldig, veldig god kilde. Komikere pleier å være smertefullt ærlige, men overhovedet ikke opptatt av det vi er opptatt av, nettopp å finne sannheten om en historisk skikkelse.